Hei, først en liten video bare om hva som i den lille svarte kofferten her. Her ser du da en høytale, en mikrofon. Den kobles til med ledning. Og så har du to trådløse høytalere, det er bare å skru de på. Her er mottaken til de trådløse høytalere, den skal vi sette inn bak høytaleren, så det skal vi ta litt, en liten leksjon på. Bak på høytaleren så er det en gummiluke, den kan vi åpne opp. Og da ser vi hvor du skal sette mikrofonen inn. Da har du mikrofonen. Ja, jeg får den ikke til å holde seg opp der. Sånn. Mikrofonen der. Dersom du skal koble den til en ekstra mikrofon, setter du den der. Mikrofonen fungerer bare på den høytaleren som er koblet til, så dersom det er flere talere, så kan det være lurt av en som går med kabel og en som er trådløst tilkoblet. Her setter vi da volumet på mikrofonen. Det vil si at hvis du har fullt volum på høytaleren og den her står helt nede, så fungerer ikke mikrofonen. Du må skru volumet opp på mikrofonen. For å koble begge høytalerne sammen og kunne spille i lag, så trykker du på først på den knappen, og så får du en liten pipelyd, og så trykker du på den andre høytaleren, også på den samme knappen. Da kobler de seg sammen trådløst. Helt nederst der, så har vi da strømtilkobling. Det er også en luke som er lukket igjen, og høytalerne er fullt oppladet når du får de. Du kan se litt på toppen her, så er det panelet her. Her skruer vi den på. Her trykker vi på når vi skal koble den til Bluetooth på telefonen din. Jeg bruker å koble til en høytaler som heter JBL nummer 1 først. Nå har vi JBL 2 her. Videre, så hvis du vil ha litt ekko når du prater i mikrofon eller synger karaoke, så kan du justere det opp og ned her. Og diskant og bass. Her velger vi da selvfølgelig om vi skal ha Bluetooth, og den bør stå på Bluetooth, eller om vi skal koble høytaleren til en USB, eller en høytalerkabel da. Her har vi en knapp som heter Bass Boost. Den knappen, hvis den er av, så er det mindre bass. Trykker vi den en gang på, så får du et litt svagt lys der. Da har du en dyp, myk bass, og skal du spille med litt diskomusikk der bassen slår litt ekstra, trykker vi en gang til, så får du en veldig rå bass. Med høytaleren så følger det med et stativ. Og stativet kan du da henge opp. Eller sette opp ved å sette stativ tre høytalerne ned i det hullet som er under høytaleren. Helst så fraktes høytalerne på rygg eller på siden. Den ene her mangler. Den er ganske dyr å erstatte, så pass på at de følger med. At de ikke ramler av. Ellers så er høytaleren forsikret når du leier den gjennom Hyglo, så her er det bare å kose seg.